Yes, Carlo. I got full bar. Whoa! Yeah, bitch! Come on, bitch! Whoa! Sniper, get down! This is Sparta! Jeg redder livet mitt, jeg ser opp til deg. Nei, det er ikke det. Shit. Nei! Faen, altså! Helvete! Herlig. Det er en fyr som kommer her, Richard. Ja. Hvem er det som står stille? Å, fy faen. Er det... Go and explosive! Friendly hyper killer drone deployed. We lost that round, but it's not over yet. You get ready for the next one. Hun prøvde å drepe dem. Transitioning! Hvor fint var det? Jeg vet det. Jeg sa at det var meg.